tok man ikke det. Det er vel der problemet ligger. Ok, da tror jeg alle samlet. Da har vi gleden av å ønske hjertelig velkommen til Fiskeliga. De som tok turen over broen så at vi hadde markedsført oss der. Stor Berner. Så de som kom på sjøveien, de har ikke fått det med seg, men det er en bra gruppe som er samlet her. Fiskeligaen, den gang operasjon Abo, så ble en ubetinget suksess. Målsetningen for oss som driver Fiskeligaen er selvfølgelig å etablere noe som kan vare. Så vi ser for oss to årlige tevlinger i tiden som kommer. I årene som kommer, ikke minst. Så vi setter pris på oppmøtet i dag. Dette er uten tvil det største oppmøtet i Fiskeliga-sammenheng. Og det er 20 påmeldte lag i dag, så det er en frekk tevling, må vi si. Vi kan si litt om Fiskeliga til inn i reglementet. Jeg vet at all fisk skal være sløyet, ellers blir ikke han registrert i tevlingen. Og så har vi styggeste fisk, som er en litt sånn outsider-kategori. Det er også noen reguleringer som er verdt å merke seg. Fisk under 15 cm registreres ikke. Fisken skal være sløyet. Det er kvoteregulering på makrell. 6 makrell per fiskerlag, og tilsvarende når det gjelder pale eller sei. Derfor kan du se det selv. Ja, da tror jeg vi har vel, vi kan si litt om utstyr. 1 fiskeredskap per person, maks 6 kroker per fiskeredskap. Så var det noen som spurte om det var lov å sette line. Der er jo noen som heter stolpeline eller snik, må det heter. Og per definisjon så er det lov å sette en snik med 6 angler. Nå er det bare 2 redskaper igjen. Så vi har Jørgen Midtveit her, som spiller gitar. Vi skal prøve litt, og så håper vi at flest mulig kan komme inn både på vers, ikke minst på refreng, så vi skal dra et par ganger. Så bare hiv dere med etter beste evne. Ja, skal vi ut og fiske? Ute på havet, der stor fisken kviler, der stor skreier ruger med mjølke i sekken. Så da kjem seien, han lukrar med skolen, han bygser i fjorden, han fer høyt i sjøen. Inne ved tunga, blant små krebs og krilling, en abbor forviller seg helt ned i saltsjøen. Djup ned i mørkra, der sol ikke skiner, en kveite på båten, hun ligner og kviler. De vet så lite at her er på landet et fiskeliga. Endelig samler vi fer ut på havet med stånd og snøre og fylla fisk i jubelbøret. De vet så lite at her er på landet et fiskeliga. Endelig samler vi fer ut på havet med stånd og snøre og fylla fisk i jubelbøret. En kveien til otter, en steinbit så småkåd på kolje og blåstål. Og småfisk på sandbåten, hys og venese fær stilt djupt i sjøen. Havdønning skyller så stramt over Svaberget. Trål til Halvdan, her rugger det sjeldne. Og han tørrer ikke å ligge med utfordra. Gladlaksen smiler han, lyks i havbrisen, surfer på bølgen. Snart er han målmunn, de vet så lite at her er på landet er fiskeliga. En vendelig samla, fer ut på havet med stonje og snøre og fylla fisk i djupe børe. Så lite at her er på landet fiskeliga. Endelig samla, fer ut på havet med stånd og snøre og fylla fisken i djupe børen. Ja, det var bra. Da er vi 3 minutter fra avspark eller avfisk. Så vi ber lagene gå til sine respektive båter og biler. Lykke til! Vi møtes her klokken 7. Per 5 minutter for sein inn, så er det minuspoeng.